Vi ligger nå utenfor Gåsøya, og båten som nå ligger hos oss er Magda 13, 15 meter, den største av de klassiske båtene, som på vei mot Slemmestad. Og bak der så kommer Vema og de andre klassiske treseilerne. Og bak der kommer det et knippe spinnakere, som short-handed-klassen, som jager de klassiske båtene og som krysslenser nedover i denne nordlige vinden som nå har dreid over på nordvest. Vinden kommer og går litt. Noen perioder er det ganske lite vind, mens den kommer støtvis, og det typisk nordvestlig vind som på den måten. Nå ser vi inne i byen, så fyller fjorden seg med seil, og den ene klassen etter den andre kommer utover i Oslofjorden. Vi går nå ned til Slemmestadgrunden, hvor vi kommer til å ta båtene til runding.